Hei folkens, og velkommen til hitfaktor.no. Nå vi på vei til match. Vi skal skyte Hammock Hill I dag. Og 10 stager. 2 short, 2 medium og 6 long courses. Så det mye long courses I dag. Og det gleder jeg meg til. Så vi ses på matchen. Thank you.